Mari Øygarden. Jeg er 37 år, kommer fra Sandnes i Rogaland. Jeg er aktiv og sosial og utadvendt, og liker å treffe nye og spennende mennesker. Jeg liker å trene, holde meg i form og ha en sunn og god kropp. Mitt forhold til dating er gjerne så som så. Jeg er veldig kresen. Alt for kresen. Jeg ser at en mann som er kjærlig, utadvendt, litt handyman. Snill, selvfølgelig. En som kan være med ut og finne på ting. Det er viktig at vi kan snakke sammen. Altid fint med en fin, flott rumpa. Det er pluss. Jeg har ikke noe problem med nakenhet. Jeg har alltid vært sånn. Når jeg soler meg, så soler jeg alltid toppløs. Når jeg går på stranden, så går jeg som regel alltid toppløs. Kropp er topp. Jeg gleder meg over for å se om det er en potensiell kjæreste blant disse fem mannfolka. Så dette blir gøy. Kanskje jeg får se drømmeprinsen min naken. Ja. Er du fysen på å ta en nærmere titt, eller? Ja. Da er jeg spent, Mary. Hva er det du legger merke til først her? Jeg har en tatuering på den armen. Ja. Er du glad i tatueringer? Ja. Hva slags type tatueringer liker du? Som betyr noe er litt viktig. Ja, ikke sant at det betyr noe i det liksom store bildet? Ja. Ja. Ok, så en tatuering, det kan du like. Hva synes du om beina her? Det var fine størrelse på de. Jeg synes som han er litt aktiv. Ja? Ja. Ikke sant? Det kan vi like. Det kan du like. Og så er det selveste i midten her da. Minimalt med hår. Minimalt med hår. Er det det du foretrekker? Det foretrekker jeg, ja. Ja. Og så er det jo på siden av pungen her, så er det en liten førflekk. Veldig sånn fin detalj. Det er ganske fint. Ja, det er normalt. Det er mange som har sånt. Jeg har også førflekk, så... Ja, ja. Ikke sant? Ja. Og så her er det to stykker, ja. Ja, ja, ja. Nettopp, ja. Det er jo forskning som viser at man ser yngre ut også, desto flere føflekker man har. Å date en med føflekker, det er ikke så dumt. En studie hevder faktisk at folk med mer enn 100 føflekker på kroppen har en forsinket aldringsprosess som kan få dem til å se opp til 7 år yngre ut enn det de faktisk er. Har du sett det du trenger å se hos grønn? Ja. Da går vi videre. Hva er det første du legger merke til her? Hendene. Mandige. Mannige. Ja, ja. Gliser når du sier det. Mandige hender. Kan vi få se på hendene dine, Lida? Ta strekk de ut. Hva er det du liker med liksom, store hender, da? Jeg har alltid likt det. Ja. Tenner litt på sånn store hender. Ja? Er det fordi at du vil at de skal, liksom, ja, skal ta tak i deg, liksom? Løfter deg opp og hiver deg rundt? Ja. Det er sånn rock'n'roll-dans-aktig, liksom. Det er full flamme. Full flamme, ok. Så store hender, det er et pluss. Og så selveste midten her, da? Det var litt mer hår, da. Men ellers så det greit ut. Ja, ja. Så streng. Men man kan jo gjøre en test, da. Lina, ja. Er det jo sånn at du er villig til å liksom, stusse litt på sveisen? Eller går det? Ja, da, nettopp, ja. Ikke sant? Det er bra. Hvordan er du selv? Her er det rakt. Døgnet rundt. Åja, døgnet rundt, ja. Det går ikke et minutt over, liksom. Nei da. Hvorfor men, det? Men hver dag. Nei, jeg vet ikke. Nei. Åja, og du gjør det hver dag? Ja, nesten hver dag, ja. Er som en del av morgenstellet, liksom. Ok. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonner på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra.